Stopp. Ja, hvor kan du ikke si? Rett frem. Oi! Ok. Jeg er oppe i lufta. Hvor faen havner jeg? Langt ut på sjøen! You died from falling, hva faen? Du, kjør da. Ta for fuel! Espen. Det er ikke mer fuel. Så, si hvor jeg havna. Jeg er sjokk hvor jeg er da, Ja, men du, what the fuck? Kom deg bak i tre, Espen.